ordstyrere, landsmøte. Jeg skal forsøke å forholde meg i korthet og være veldig tydelig. Vi vil Viken til livs, og mener at dette er starten på å rulle tilbake regionreformen. Derfor så vil jeg, i likhet med Anette Råker fra Østfold, kreve votering på forslag på linje 60, som går ut på at vi mener at det burde stå konkret at vi skal ha tilbake Akershus, Buskerud, Østfold og Troms og Finnmark. Og dette er ikke bare viktig for oss i disse fem fylkene, men det er også viktig for alle som ønsker å ha sine demokratiske fylker tilbake. Fordi dette er den første dominobrikka som vil få resten til å falle. Dette er noe vi i Senterpartiet har vært veldig tydelige på, med Trygve trygt i spiss, og det mener jeg at denne resolusjonen absolutt også burde innbefatte. Tusen takk.